Hei folkens, velkommen til min kanal. I dag så tenkte jeg at jeg skulle bygge et barstor bord som jeg kan sitte og enten spise på eller ha PC-en på. Og jeg tenkte å bygge det ut av stål egentlig, restestål jeg har, og et treplate på toppen da. Så får vi se hvordan det blir. Jeg har mye forskjellige rester av stål og treverk og sånn, og plater, så jeg regner med at vi finner noe brukende. Jeg har sånn barstol, og jeg har lyst til å bygge et lite bord her, som egentlig er nok til å bare spise litt mat på, ha tallerken og kniv og sånn, eller at jeg sitter her med PC-en. Noen kaller det for søppel. Jeg kaller det ikke for gull, men jeg liker jo gjenbruk, så jeg har bygd opp et lite lager i løpet av året. Skal vi se, jeg har en liten idé om hva jeg trenger for å lage det. Jeg vet jeg skal ha bremseskive, og så har jeg noen stålstenger. Så, få se. Da har jeg funnet litt forskjellige ting som jeg tenker funker bra. Det skal jo stå i stua dette her, så det bør være sånn noenlunde fint til slutt, men det skal vi ordne. Skal vi se. Jeg har da funnet stålrør, ikke alt for tjukt gods, men selve røret i diameter er ganske tjukt. Og så vet jeg ikke helt hva jeg tenker å bruke ennå. Som sokkel i bånd så blir det da enten den stålskiva her, som er litt tung, eller så har vi den gamle bremseskiva her. Det jeg fant da, det er rester fra et gammelt prosjekt jeg hadde. Dette er toppen av en kappa brannslukningsapparat. Men den passer perfekt oppå her. Og hvis dette skal være stolpa, så blir jo ikke det seende så dumt ut. Da blir det selvfølgelig å male den her svart og fin. Men spørsmålet er om jeg skal ha en plain base, eller om jeg skal ha noe litt mer intuitivt. Grunnen til at jeg tenkte å ha den der brannslukningsapparattoppen der, er fordi at jeg får jo utfordringer med å feste den her. Så jeg må tenke litt her nå. Den er litt tung den her altså. Men er den for tung? Det er spørsmålet. Nei, det blir en løsning her altså. For jeg tenker det at, ja, den her er fin og plain og flat, men den har en fast vekt. Jeg synes den er litt for tung, han er ganske tjukk. Mens her, det er en litt lettere variant. Litt større diameter på plata i bånd, som vil gjøre bordet litt mer stabilt. Og så her har jeg også muligheten da. Fra undersida så kan jeg jo putte inn mer vekt inni her. Hvis jeg støper noe mørtel eller sveiser på noe stål i bånd eller sånn på innsida, så blir denne her tyngre. Så kan jeg bestemme det. Jeg vil ikke lage en for tung heller. Så jeg tenker at dette blir løsningen. Så da blir det litt en smule sliping, for dette er fint. Ganske crispy akkurat nå. Og den her må også i hvert fall slipes der jeg skal sveise da. Og så er det mulig at vi gjør noe her. Vi får se. Så er det alltid greit med riktig verneutstyr.
Og så selv om ting veldig rustent og ser helt forferdelig ut, så det faktisk mulig å pusse til så det blir ganske bra. Jeg tenkte å ha Hammerite, svart Hammerite på hele bånd og stanga når jeg ferdig. Så det her kommer til å bli kjempebra. Så sveisebordet mitt litt skjevt akkurat nå. Jeg skal fikse det etter hvert, men ja, har ikke fått gjort det ennå. Så en fin måte å rette opp ting på da, så du får ting i vater, det å ha 3 kontaktpunkter. 1, 2, 3. Så kan du justere her for å få riktig nivå da. Så nå skal jeg egentlig teste hvor rett det her da. Med stang og alt. Ser det rett ut? Jeg vil ikke sveise på den her, og så den skjev, og så, ja. Så jeg må se. Altså, jeg vet ikke om det synes så veldig godt. Men jeg skulle jo ønske at røret her enten gikk på innsida, eller... Ja, det ikke så ille, altså. Men jeg har lyst til å gjøre et eller annet i skjøten der som gjør at det blir litt mer å sveise på. Kanskje ikke. Vi får se. Neste steg, tenker jeg, det at jeg sveiser fast disse 2. For det som greia at jeg ønsker at den her skal være så vannrett som mulig, så at jeg kan sette på røret rett opp da, så det ser rett ut. Og på forrige video så viste jeg dere denne her, som jeg synes et veldig bra kjøp. Det ESAB Swarm A20. Jeg har sveiset enda mer siden sist, og jeg har blitt enda mer glad i den. Så hvis du vil vite mer om den, se forrige videoen min. Sånn, da har jeg sveiset og slipt den røde malingen på det lokket, eller toppen av brannslukningsapparatet. Det måtte jo av, for det var litt mye lakk i forhold til sveisingen og sånn, og det ble jo varmt. Jeg tror jeg ikke kommer til å bruke sånn brannslukningsapparat igjen, som metall, fordi jeg lakkert på innsiden også. Så jeg veldig glad for at jeg har ventilasjon her. Det ble så mye å sveise at jeg tror jeg tar, siden det har jo ikke noe, trenger ikke å være veldig sterkt sånn konstruksjonsmessig, altså allerede overbygd. Så jeg tenker jeg sparkler og pusser før jeg maler, så vil dette holde mer enn plenty, altså. Det tror jeg. Så nå skal vi kappe til røret og få sveist på det. Haha! Se her! Wow! Da egentlig dette vatret opp. Så da tenkte jeg å sveise sammen. Så da har jeg vært inne og målt høyden jeg vil ha på lille bordet. Topplata altså. Så nå det egentlig sveisa. Så det blir bra. Da skal vi kappe toppen da. Og mellom toppen av stanga og topplata i tre, så må jeg ha noe å feste mellom der. Så da tenkte jeg å kappe til en metallplate, sveise toppen fast i den, og så borre hullet i den her da, først, og så feste topplata i den da. Så vi får en sånn overgang.
Og dette fra sånn der plastsøppelkasse, sånn skilt fra Maxbo som skulle kastes. Og det egentlig perfekt tykkelse på den plata. Så det gjenbruk. Sånn, da egentlig planen, dette rester av det samme røret som jeg skal bruke. Da jo egentlig planen å borre noen høl her, som jeg skal bruke til å feste hele understellet egentlig, ja, oppi treplata på toppen. Sånn her opp ned nå. Borre høl rundt her, jeg vet ikke hvor mange høl det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eller et eller annet sånt noe. Og så litt i ytterkant her. Se her da. Det base egentlig ferdig. Må selvfølgelig pusse. Jeg tenkte å sparkle litt, for det ble litt det ble så mye å sveise. Så det ble sånn der, det var ujevnt i overgangen her. Så det jeg tenker da, det at jeg tar bare sparkel, og så sparkler jeg igjen så godt jeg kan rundt her. Det jo kun estetisk. Så sparkling og pussing. Og så det toppen her da. Og den her ganske vater også. Jeg måtte banke litt på den, for det slo seg litt når jeg sveisa. Men helt i orden egentlig. Har ikke noe å si i det store og hele. Dette skal også males da. Jeg tenkte at alt skulle være svart. Ja. Så jeg veldig fornøyd. Og madammen fornøyd. Så da det jo ganske bra. Så da tenker jeg vi kapper plate. Sånn, da har det gått noen timer for å si det sånn, men her da topplata, så da skal den oppå her, da skal den festes sånn. Dette blir jo skitbra. Ta-da! Nice! Wow! Jeg tror jeg blir helt perfekt, altså. Ganske stabil også. Hvis jeg ønsker den tyngre i bånd, så det fullt mulig å bare legge på noen vekter inni der. Altså, det ble helt knall der, altså. Og så blir det svart base. Det jo helt supert. Ta-da! Hahaha! Nice! Sånn. Konseptet fungerte. Helt supert. Kan ta den helt nærme altså. Wow, nice. Yes, takk for at du så på videoen min. Lik og del for den saks skyld. Og gjerne gi en kommentar, så ses vi i neste video. Jeg tar maling og sånt nå i neste video. Så da det bare å fortsette å se det der.
sliten.